Ja, da har vi kommet til en ny plass. Knut har nettopp mistet en stor en. Den er sena røyk. Nå prøver han på nytt igjen. Vi så den var oppe like etterpå her. Stor tru han var, Knut. Jeg vet ikke, den var svær. 3 kilo. Å, der! Bølgene, jeg ser bølgene. Oi, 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 det er jo det gjedde! Nei, ikke kødd da! Neida, det er ikke gjedde, det er røye. Å, fy faen! Det er gjedde, hva faen! Ja, det var Svensen fra Morsjøn på hyttetur ved Storsjøn på gjeddefiske her i fjor. Gjedde! Nå fant det gjedde på åpen av fiskestanga gebbise i sin og lensmann så fant man det uttrykket øyne. Gjedde Knut! Ja, den var større enn den som hogg i stykket bånd til mer hjerpesett. Han var 7 meter lang, stygg temperament og maga som aldri ble mett. Det var den noe største gjedda noen noensinne hadde sett. Du kunne ikke de da, nei. Ja, nå skal Espen prøve seg med froskimitasjon. Og sette på 0-18, ja, ja. Jeg ser Edda, står i vannet. Det går ikke an å se med kamera, sannsynligvis, men... Ser du den? Å, der tok den igjen! Der, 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 der. Nå svømmer den utover den veien. Den er større, altså. Høyre. Der, ja. Perfekt å dra mot deg, for da har du den. Nå går det etter utgå. Oi! Hvem er gjeddekongen nå? Hvem er gjeddekongen nå? Og på froskeimitasjon! Jeg er ganske sikker på jeg fikk det. Ja, jeg ser den. Den er svær som bare rocker. Ser den på filmen nå. Nei, vi åpner eller? Du synes... Nei, nå. Ja, det er det. Det er helt sikkert. Ja, det må vi. Du skal ikke ha titel gjeddekongen, nei. Ikke ha den igjen, du. Du skal... Å, steike, se en gang, da. Ja, ja! Gjeddekongen! Espen Gunnarsen! Ok, jeg skal innrømme det. Ja, det må veies, det må veies. Jeg skal innrømme det var litt artig. Ja, ja. Den er større ut. 3-1-10. Med hov. Med hov. Det er nesten 300 gram tyngden min, det. Gjeddekongen! Så.